Skiorientering, det er en idrett som i og for seg ligger i navnet, at det er et orienteringsløp, men som foregår om vinteren med ski på bena. Så det er rett og slett det å greie å orientere med på ski, men samtidig greie å holde orden på et kart og finne posta. Det kan i utgangspunktet alle. Det er i vanlig skiorienteringsløp så har vi klasser for alle, helt fra 8-10 år og opp til så lenge du orker å gå på ski, for å se på en måte. Og vi har eliteklasser for de som er revne, og vi har mer nybegynnerklasser for de som ikke har prøvd det så mye før. Så utgangspunktet, alle som greier å ta seg fram på ski, kan delta. Konkurransen er jo slik at altså, i utgangspunktet så er man som regel på en skistadion eller en plass hvor det er en del faste langrennsløyper, turløyper fra før. I tillegg så har det da vært kjørt opp et nett av scooterløyper, og de løypene der er tegnet inn på kartet, og sånn at når du står på start, så får du utlevert et kart hvor alle skiløypene er tegnet inn. Og i tillegg så er det da tegnet inn den løypa du skal gjennom, hvor du skal finne et visst antall poster i bestemt rekkefølge. Og alle de postene de ligger inntil skiløypa, sånn at det skal i utgangspunktet aldri være nødvendig å ut i løssnøen og vasse. Men på den andre siden så er det heller ikke forbudt å kutte imellom løypen, men det, som regel så lønner det seg å følge skiløypen. Den arrangeres helgen 18. og 19. januar, lørdag og søndag, som sagt på Gåsbu skistadion. Og de første starta er vel klokka 10, mener jeg, på formiddagen. Så for de som har lyst til å se hvordan dette her foregår, så er det bare å stille opp på Gåsbu den 18. og 19. januar.